Fugler Ekstra presenteres av DNB. Hei alle sammen, velkommen til et nytt Fugle Ekstra. Vi har tatt på oss jakkene for huttetu for en kamp det blir på søndag da Vålerenga kommer hit til Åråsen. Det er Fotball Norges heftigste kamp, og Martin Ove Roseth som er gjest, og Pål André Helland som er ekspertgjest. Velkommen til deg, Pål. Takk for det. Martin Ove Roseth skal spille sitt første derby, og dette blir vel gøy. Ja, det nok jeg virkelig ser frem til det. Jeg var jo så heldig å gå glipp av bortoppgjøret, så det, jeg fikk jo oppleve det fra tribuner, da, men det blir nok helt annet å spille den kampen der. Da. Ja, og det derby var jo ganske gøy. Det ble en dramatisk hvertfall. 4-3-seier til Lillestrøm på overtid, Pål. Hva tenker du om søndagens batalje? Nei, jeg tror at du sa at det var kaldt. Jeg tror det blir høy temperatur. Jeg tror det kommer til å smelle skikkelig både på tribunen og på banen. På gress så har Lillestrøm en kjempefordel. Vålerenga sliter, de selv bare de kommer ut på gresset her, og så er det ikke å legge skjul på at det er jo en litt ekstra piff rundt kampen akkurat i år. Ja, det er ikke noe tvil om det, fordi Geir Bakke vender da tilbake til Lillestrøm etter at han plutselig forsvant midt på sommeren. Her får vi noen meldinger fra bakgrunnen. Det er Lene og Mats Hedenstad som prøver å melde seg på i sendingen her. Bakke forsvant plutselig, Martin Ove. Det var jo relativt overraskende for de aller, aller fleste. Hvordan tok du nyheten? Nei, altså, det var jo midt i skadeperioden min, så jeg fikk jo faktisk noen fridager da. Så når jeg så den nyheten, så skjønte jeg absolutt ingenting. Så det selvfølgelig sier det at rammer på kampen blir litt større når noe sånt skjer. Det er det. Ja, hvordan tror du Bakke føler det før han skal tilbake hit? Jeg tror han kommer til å være veldig kul. Men at det ristet er bra innen. Jeg vet jo av erfaring hvordan Geir er da han var Lillestrøm-trener, og vi møtte lag han tidligere har vært trener for. La det være Molde, Sarpsborg, etc. Da hadde han spist kjetting til frokost. Så han er ladet og klar. Det er jeg 100% sikker på. Ja, hvordan blir møtet med en da, liksom? Hvis man går forbi den gangen og sånn, hvordan blir... har du tenkt noe gjennom tanken hvordan det blir? Nei, altså, for meg så er det ikke det som er fokuset. Altså, jeg føler jo at kampen er stor nok i seg selv, så det er forhåpentligvis for å gå ut på den matta og bidra til at vi teker 3 poeng. Det er det som står i høyde mitt akkurat nå, så for han styrer seg det eget showen også. Det er vel fare for at det kanskje ikke blir så mye Geir Bakke-intervjuer ute på banen før kamp. Vanligvis på disse TV-sendingene så er det jo vanlig at trenere blir intervjuet ute på banen, i hvert fall når det er store kamper. Nå hadde vi visst fått høre gjennom Vålerenga via TV2 her at Bakke var ikke så veldig interessert å ta det intervjuet før kamp ute på banen. Nei, det hadde jo vært... Man hadde nesten respektert den litt hvis han hadde valgt å gjøre det, men man kan ikke forstå at han ikke gjør det. Det kommer til å koke, det må han regne med, og det kommer til å bli meldt, det kommer til sikkert å bli markert på et eller annet vis. Det er jo, for å bli litt biblikalsk, så er det jo den slangen som servert eple i paradis, så får vi håpe nå at da hverken Adam eller Eva biter den, og at det blir en 3 poeng på Åråsen. Ja, og så er det jo interessant mer enn bare det vi har pratet om til nå også, for det er jo et nedrykkstru av Vålerenga som kommer da. Det gir jo en ekstra piff over det hele, det gjør ikke det? Ja, da må jo 1 poeng å gå før det begynner å brenne skikkelig, og da vet de jo at i hvert fall de siste årene på Åråsen så har det ikke vært noe mye poeng å hente for deres del. De har skikkelig mistrivdes og stort sett prestert veldig dårlig. Det har vært ganske behagelige kamper for Lillestrøm sin del, så med tap der så kan de jo møte et annet storklubb som har beina litt i skiten neste helg, som ikke nødvendigvis gjør at det blir en enkelkamp, så jeg tror det er ganske varmt under bena på dem på Valde. Ja, hva gjør det med kampen, tror du, sånn sportslig sett, det at Vålerenga spiller med kniven på strupen? Nei, det er jo litt sånn som Pål sa i stedet, at de spiller med kniven på strupen, og det er jo det er ganske tøft å komme ut på den glassmatten her. Det er ikke noe de liker, og det er noe vi liker med den støtta som vi forhåpentligvis garantert får av publikum, så tror jeg det brenner godt under beina på deg nå, når jeg går ut på den matta her, altså.
Når vi spiller inn dette, så er det onsdag, og Martin, Ove Roseth og de andre spillerne har fått merke litt på stemningen før trening i dag. Det var 200 barnehagefugler og noen fra tredje klasse på en barneskole her i tillegg som hadde møtt opp på treningen før kampen, og tok dere imot med å synge Aldri alene til Åråsen. Hvordan var det? Nei, det jo klasse. Altså, man merker jo at engasjementet, spesielt under kampen her, det jo helt enormt. Og det ikke noe jeg vant med fra Sogndal tidligere, for å si det sånn, så det at du møter opp 200-300 stykker der, det klasse, og det viser engasjementet både fra unge og fra de som eldre. Så det, ja, jeg kan ikke vente til Sandlaget også. Jeg pratet med en 8 år gammel gutt som fortalte følgende, eller han sa følgende til meg, at jeg sier ikke navnet på motstanderne på søndag, jeg kaller dem bare for sykdommen. Ja. De blir tidlig herda her. Ja, det blir de. Og det er jo, jeg synes jo at hvis man klarer å nyansere det, så er det et veldig sunt norsk fotball, eller generelt fotballen trenger sånne oppgjør som det her, da, som, der det er skikkelig hat, idrettslig hat. Det er ikke sånn at du ønsker sykdom og forvoldelse til motstanderlaget eller spillere, men at man har det der hatet, at det betyr litt ekstra. Det, lista fra dommeren legges litt høyere, det smiller litt ekstra i duellene, og det gir en fantastisk og herlig ramme på det. Det er bare bra, og det skal vi dyrke. Ja, det smalt veldig bra i fjor. Da ble det 2-0 her. En fantastisk stemning på Åråsen. Det var det også på Intility, der Martin Ove Roseth da stod på tribunen, eller satt på tribunen. Ble jo skadet i løpet av serieåpningen mot Viking, og har vært ute lenge, men er nå endelig tilbake. Men fortell, hva skjedde etter Intility-opplevelsen din, for da gikk du ut på matta sammen med de andre og feiret seieren, men det tålte ikke kroppen eller hodet. Nei, altså det var jo ikke sånn fryktelig lenge etter jeg gikk ut mot Viking der, men jeg følte at kroppen var fin, jeg følte at her var fint, og så merket jeg at jeg må jo være med på den Vålerenga-kampen. Jeg må få oppleve det fra tribuna, og jeg fikk jo så med Kanariefansen der, og jeg kom bort med bluss, og det smalt jo, og det var en vild stemning. Og jeg skulle jo holde det litt nede, men jeg ble nå med og ropte og høya liksom, så det skulle jeg ned på matta etterpå, og så sa jeg kroppen her, du bare stopp. Så da var det sykehuset neste. Så det var kjedelig, men selvfølgelig så var det var 3 poeng i kampen, og det var det viktigste. Ja, fortell, hvor lenge ble du på sykehuset, og hva ble konsekvensen av den utlatningen der, for å si det sånn? Nei, altså, jeg var så heldig å få 8 dager da på sykehus, så det Kanariefansen, jeg kan jo lage lyd og trøkk der, altså. Så var det litt tidlig for min del, men en god opplevelse under kamp, før kamp, ikke like god opplevelse etter kamp, men jeg hadde ikke ville vært foruten, det hadde jeg faktisk ikke. Tenkte jeg, overskriften som media alle fikk dere, trykket fra Kanariefansen, sørget for at egen spiller havnet på sykehuset i 8 dager. Det er for en gullsak, ja. Ja, det er sykt, det sier litt om det de klarer å dra i land, og hadde jo Martin vært klar i skallen før kamp, så hadde han jo bare nyttet, men nå fikk det litt konsekvenser for han. Så forhåpentligvis, da, nå er han jo frisk at Kanariefansen klarer å dra opp helt den samme stemningen som ble etter kampen på Intility. Det hadde vært veldig, på en måte, til stor hjelp for laget. Ja, fortell litt om veien tilbake. Du var jo ute lenge, og så har du begynt å spille mer og mer, og så startet du første gang da mot Stabæk nå sist. Ja, nei, det har jo vært ganske mange veker, mange måneder. De første månedene var ganske usikre. Jeg visste relativt lite, jeg visste lite hva de skulle gjøre også, så konklusjonen var egentlig bare å ta det med ro, og så måtte kroppen få lege det som skulle legast. Så det var en fryktelig kjedelig periode i begynnelsen, og så jeg har vært mye her da, så jeg har fått god støtte med laget og med det medisinske der, så jeg har veldig mye skryt for måten de har tatt vare på meg. Og det er jo som går igjen da, det er jo en familie, det er Fugla-familien, og det er virkelig fortjent på da, i den litt tyngre perioden som jeg har hatt, så det er veldig godt å ha Fugla-familien i ryggen da. Og nå, hvordan føler du det nå? Nå føler jeg meg tipptopp, så det står alle treningene, og jeg føler at nå er jeg på vei tilbake der det var typ i preseason og i begynnelsen av sesongen, så det er en veldig god følelse. Og da er du relativt klar for å virkelig vise deg frem på søndag, NM? Ja, er du gal. Det er jo litt ekstra med den kampen her, men hver gang jeg går ut på den matta her, så gir jeg alt, og selvfølgelig så blir det litt ekstra på søndag, så det skal smelle godt, ja. Det skal det. Er det jo lov å trekke de litt store linjene, da? Det er jo litt typisk, det er jo på en måte en historie som er skrevet på forhånd, at han blir skåret mål med hodet etter å ha gått en hel sesong uten hodet, så er det, sier seg selv, en stang inn igjen her på søndag. Ja, hvis det er ting som er skrevet litt i stjerne, så hadde jo det vært helt riktig på veldig mange måter. Hvor målfarlig har du vært opp igjennom året?
Jeg skal ikke skryte på meg at det var min største styrke. Det er ikke det, men det er noe jeg jobber med, og det er forhåpentligvis, som Pål sier, så er det noe som står skrevet, og jeg skal i hvert fall gjøre mitt for at det skjer. Roseth var jo LSKs beste i serieåpninga mot Viking før han måtte ut, da. Det er jo ganske viktig brikke som har vært ute lenge for LSKs del. Ja, helt klart. Både i de cupkampene før det, så var han veldig god. Bidrar med ro og en helt annen trygghet i frispilling og oppspillsfasen enn det som har vært store deler av sesongen så langt, og det tror jeg laget virkelig tjener på, at man får mer flyt med ball, og at det ikke blir så mye tilfeldigheter. Det tror jeg vet at et par gutter lenger frem på banen som setter pris på det. Ivar Hoff er jo da i syden, dratt til varmere strøk, så han slipper å sitte med jakke på, sånn som oss, men hvis du skal ta på deg ekspertrollen, Pål, kampbildet på søndag, hva ser du for deg? Jeg ser for meg at det blir den første halvtimen, så blir det veldig lite finspill, veldig lite målsjanser, veldig mange frispark, mye trøkk, mye sånn, hva skal jeg si, masseansamlinger, og der man kanskje spiller mer med hjerte enn med hodet. Så når kampen får satt seg litt, siste kvarter til pause, og i hvert fall siste halvtimen av andre gang, så tror jeg det blir et Lillestrøm-lag som står inn på sin egen, nei, står inn på motstand, eller Vålerenga sin halvdel, og produserer situasjoner. Et Vålerenga-lag som kommer hit for å kontre, og så tror jeg trykket etter hvert blir for stort, og det blir 2-0 til hjemmelaget. Altså, Lillestrøm. Ja, det hadde vært fint det. Ja, jeg slenger meg på den, jeg. 2-0 så er det her, det hadde vært helt perfekt. Som i fjor for øvrig. Pål er så heldig at han trener LSK 2, og de har da serieavslutning, nei, nest siste seriekamp på søndag. Denne kampen mot Vålerenga ble flyttet fram til 14.30, og i og med at de to, hvordan er det, siste serierundene skal gå samtidig, også i tredje divisjon, så var ikke det mulig å flytte på den. Nei, så vi har kamp borte mot Gjelleråsen, 13-0 vi. Men er det grønt at de andre resultatene går litt vår vei, og at vi uansett er sikre plassen? Skal vi rett og slett... Skal vi få på et rød kort på Helland da? Ja. Sånn at vi får dra tidlig andre, eller det er kampstart. Det har vært meget proft. Ja, for du har lyst til å se den kampen der. Åh, jeg har fryktelig lyst til å se den. Jeg har lyst til å se litt opptaktet til det, så hvordan jeg skal klare det? Det er ennå ikke, men jeg får jo være litt ufordraglig og skyte mot noen baller som uten at jeg skader noen andre. Så tidlig rødt der, da må jeg ut av anlegg uansett, så da kan jeg liksom bare dra hit. Ja, ikke sant? Og plassen er vel i realiteten sikret uansett for LSK 2 nå, ikke det? Ja, det er syltynn teori. Da skal det snø i helvete, men det gjorde jo det i sommer da bakken gikk til Vålerenga, så det har jo vist seg at du kan bli overrasket før. Ja, du sier noe der. Vi har tatt noen spørsmål fra seerne der ute også, Martin Ove. Preben Skovli, hvis det ikke hadde blitt fotball, kunne du gjort det bra i noen andre idretter? Ja, jeg spilte volleyball faktisk i 6-7 år i Volda. Volda er jo sånn volleyball. Ja, det er skikkelig volleyballbygd. Så jeg måtte til slutt velge mellom fotball og volleyball, og da ble det heldigvis fotball, men jeg tror jeg kunne gjort det OK i volleyball. Hadde det blitt vanlig volleyball i så fall, eller ville det blitt sandvolleyball da? Nei, mest sannsynlig vanlig. Det hadde jeg. Hvordan er du i volleyball? Det er god. Du har spilt mye. Hæ? Nei, når jeg har spilt, det er god. God, ja. Skal vi se, Thomas Nystuen Kristiansen spør hva som er din favoritt midtstopper rollemodell. Har du noe slik du har sett til på YouTube, eller hatt noen i garderoben der du har spilt opp gjennom året og så videre? Ja, så jeg hadde jo Vegard Forren i Molde da, som jeg føler jeg har lært ganske mye av med å tre opp gjennom ledd, og så har det Thiago Silva som har vært min store rollemodell og mitt store forbilde, så det jeg prøvde å ha tatt mye fra det han er god på, og så gjort om til mitt eget, så det en liten vei å gå opp til han, men det er de to jeg egentlig har brukt for å forme meg selv, for å si det sånn. Hørte jeg Nusa, dere har snakket mye om at han hadde lært mye finte på YouTube og sånn, da du vokste opp litt før Martin Ove, var det, drev man med sånt da også, eller i gamle dager? YouTube hadde vi ikke, hadde pappa hadde en hel skog med VHS-er, så han tok opp alle Arsenal-kampene tilbake i tiden, så jeg har studert litt Dennis Bergkamp og sånn fra sent 90-tall, men... De som vokser opp nå, de har tilgang til en helt annen materiale, rett og slett på sånn, å finstudere. Du kan stoppe og spole mye enklere enn at du sitter og fikler med VHS-en. Så merker jeg på guttungen selv da, at han har jo en ny... Nå er det jo ikke nok, han er jo ikke gamle karl, men han har jo en ny feiring til hver sånn cup han spiller, fordi at han er inne på YouTube og etterligner de store stjernene, så han bruker jo like mye tid på å feire. Mens andre lager spiller, så er han fortsatt i gang med å feire når han skårer mål. Så de, men... Det er mye lettere tilgjengelig nå til dem som vokser opp, og det
For dem som virkelig vil nerde litt, så det godt mulig. Ja, det jo det. Fordi da jeg vokste opp, så var det stort sett bare VM hvert fjerde år vi fikk se av de store stjernene. Det gikk jo, ok, det gikk noen tippekamper da, men det var jo liksom ikke mulig å få det inn så tett på seg som man gjør nå. Så jeg har også registrert at den generasjonen der veldig opptatt av feiring, og det for så vidt viktig det også da. Frode Homb, hvilken posisjon liker du aller best å spille i? Nei, det jo venstre midtstopper. Enten en toer eller en treer bak, så... Eller en fire, hvis du skal si det sånn. Men det er venstre stopperen som min plass. Håvard Malones, hvor god du egentlig hvis du hadde vært skadefri hele året? Nei, altså, det noe vanskelig å si. Men jeg følte i hvert fall at jeg hadde en veldig god preseason og en god første kamp mot Viking, selv om jeg dessverre måtte ut der. Men jeg følte jeg var på en god ting, og så prøver jeg å ta opp en det nå. Jeg føler i hvert fall at jeg har sett, eller gjort ting bra på trening, og i de kampene jeg har fått vært med på nå, så det ser bare fremover. Siste spørsmål fra Sivert Bø Sandberg. Hva favorittklubben din i England? Manchester United. Dessverre akkurat nå. Ja, det tøffe tider. Det bedre å heie på Arsenal akkurat nå, kanskje? Ja da, det det jo. Det litt trått i Manchester United, men... Hva skal jeg si? Det flyangrep bak her. Det var helikopteret som lander på kjellet. Ja, politihelikopteret som er ute og zone spanderer. Nei, ikke det. Spane allerede, Spane, så det skjer bra. Men tenk da. Skjer i matta her også. Ja, og så det, for det noe med, det er så mye kulere med disse kampene når de går på naturgress enn kunstgress, er det ikke det? Altså i forhold til at det dueller og du skal smelle litt? Det jo ikke sammenlignbart. Tenk deg å bygge en ny stadion sør for Dovre og legge kunstgress nå. En topp, til en toppklubb, det synes jeg er bortimot ambisjøs løst da. Det mangler på ambisjoner. Men sånn skal fotball spilles, og det er en lukte av gress. Det vel en savne. Jeg kan våkne om netterne og være liksom fuktig i galen fordi at den der gresslukta når du går inn før kamp og sånt. Så jeg misser noen guttene som skal ut og krige på søndag. Ja, hvordan har det vært et år nå uten å spille fotball? Snart et år? Ja, jeg savner jo hver dag. Jeg gjør det. Jeg har jo ikke helse til det, så jeg måtte innforstått meg at det var greit. Så jeg har jo klart å sprunge på meg et par strekker på mulla på løpeturer, så jeg skjønner jo at det er vanskelig å drive på øverste nivå. Men... savner jeg virkelig, altså. Det er bare det å kjenne på at du er forbannet for at du har hatt en dårlig trening, eller at du har tatt på trening, eller den gleden. Det er litt svingninger i humøret i løpet av en dag, og hvis jeg har en dårlig dag, så går det an å takle noen på trening litt hardt, liksom. Jeg kan ikke gå på butikken og så bare klappe ned noen som står i køa. Da blir det fengsel, men i en fotballtrening så kan du gjerne smekte litt ekstra hvis du har en dårlig dag, og så går det seg til. Og det er nettopp sånne kamper som på søndag, det er jo det man... elsker. Kristoffer Tønnesen sa det ganske bra, synes jeg, når han var med her, at det å gå til Lillestrøm, så får han to Premier League-kamper i året, oppgjøret mellom Lillestrøm og Vålerenga. Ja, det smelter bra. Det er ikke mange kamper i Europa som har maken til stemning som det er på derbyene. Nei, for det er også, hvis du drar på en vanlig kamp i England, så er det jo ikke det stemningen og det trøkket som du har her på... Nei, ikke nærheten. Da er det veldig mye turisme. Det skal være noen enkelkamper, for det skal koke skikkelig. Der det, du merker at det er litt ekstra på spill. Var jo over og så Arsenal City for et par uker siden. Da lettet taket, da det ble 1-0 til hjemmelaget. Men før det så var det litt sånn avventende. Men her koker det hele veien. Og det som er kult er at det er to supportergjenger som er ganske sånn likestilt i antall og engasjement, som gjør at det er samme hvor du ligger på tabben, så er de enkelkampene her sånn helt unik. Og de lever sitt eget liv, både på banen og på tribunnen. Og det synes jeg det er rett og slett jævlig artig. Kampen ble utsolgt på en time. Det er rekord i historien her, sånn. Jeg regner med at du har sikkert fått et relativt stort trøkk fra venner og bekjente som kunne tenke seg å komme på kampen. Ja, det var spesielt etter at Bakke valgte å ta det valget om å gå til Vålerenga, så var det ekstremt mange som sendte meldinger og sa at denne kampen er skal jeg på, så du må fikse billett. Så det var vel, jeg tror jeg fikset 11 billetter ekstra til familie og venner, så det kunne sikkert fikset ganske mye flere også, for det jeg får nesten meldinger daglig om, er det mulig å få tak i en billett? Er det en ekstra billett? Men null sjans. Nei, og det er nettopp. Derfor må folk kjøpe sesongkort, for da er man sikret billetter på disse kampene her. Det er veldig, veldig viktig. Hvis du ikke har billett, så kan du selvfølgelig se kampen på TV eller ute i Lillestrøm, for eksempel. Men det er også fanzone, kanskje tidenes beste fanzone på Lillestrøm Torv fra klokka 11. Fantastisk opplegg for barnefamilier, først og fremst kanskje, men også for de andre som vil ha seg en bolle fra Beatstrømmen eller en is fra Diplomis, for det deles ut gratis. Og masse annet moro som skjer der. Jeg vet ikke om familien din skal innom fansom på søndag. Det
Kan godt hende, ja. Du skal bli innom og få litt bolag i stedet. Jeg må dessverre være litt tidlig på Åråsen, eller så hadde jeg selvfølgelig vært på fansovn og spist både boller og is, men jeg tipper at guttunga kommer til å stikke en tur innom der. Du får sende familie og venner ned til Lillestrøm først, da, for de skal vel ha med seg stemninga før kampen her sikkert også. Ja, ja, selvfølgelig. Så jeg må sende deg innom fansovn. Det som du sa, det blir bra trøkk da nå. Blir det. Så er det Fulatoget som går da fra Martins klokka ett, kvart over ett. Den begynner vel å ta stille opp sånn allerede i ett tida her, og det kommer til å bli et fantastisk kok og trøkk. Mange mente at det var tidende stemning på Åråsen i fjor, da det ble 2-0, og Tom Pettersson og Espen Garnås sikret seieren med sine skåringer. Skal vi tippe at det blir enda heftigere på søndag, Paul? Ja, jeg tror det. Altså, hele innrammingen til kampen er så utrolig spesiell. Det finnes det noe lignende opptak, da? Der to skikkelig sånn hatklubber, erkerivaler, to klubber som hater hverandre, der treneren bytter midtveis i sesongen. Jeg har god hukommelse, og lest og sett mye i fotball. Jeg kan ikke komme på lignende opptak. Nei. Det er nesten som man ikke tror det er sant når du sier det på den måten der, for det er vel egentlig ikke sånt man gjør. Nei, det å banne i kirka er jo en smal sak sammenlignet med, så du må klype deg selv i armen. Jeg husker jo, jeg må bare ta den før vi avslutter her nå, på den morgenen nyheten sprakk, så ble jeg oppringt av VG. Så er det en journalist som har drevet å ringe meg, for de ville ha meg til å kommentere situasjonen i Rosenborg. Så tar jeg telefonen og sier, har du en kommentar? Så før han rakk å fullføre spørsmålet, så sier jeg, nei, det har jeg sagt, jeg gidder ikke å snakke om Rosenborg, eller liksom ha kommet meningene. Nei, det er ikke jeg spør om. Hva tenker du om at Geir Bakke har tatt over Vålerenga? Ja, men jeg satt meg opp i senga, skulle du. Nei, der øynene spratte opp, og der var jeg våken. Den så jeg ikke kom. Nei, de fleste trodde vel at det var skjult kamera, eller 1. april, eller noe i nærheten av det der. Nå får vi satse da på at det riktige laget vinner på søndagen. Ja, uten tvil. Jeg er i hvert fall klar for å gjøre min jobb til at vi skal stikke med 3 poeng. Har en god følelse, jeg også. Vi satser på at det blir hjemmeseier, som det ble her i fjor, når Vålerenga kommer på besøk på søndag. Det blir en uforglemmelig kamp, en kamp for historiebøkene. Vi gleder oss veldig, og vi ses her på Åråsen på søndag.